12 17 27 1, 2, 1000, 2000, 3000 1000, 2000, 3000, 4000, fly! Hakestropp, kvittlås, dustropp, stropp, benstropp, glisser. Jobbe. Hvis vi to er på heading hverandre, er jeg for sent også. Og påkaller meg. Ta fra! Hei! Hei! Ok, tilbake med kler. Ingen... Go! 1000, 2000, 3000, 4000, fly! Reserveskjerm, reservehåndtak, speilstropp. Go! 1, 2, 1, 2, 3, 4. Da er du klar for ditt første hopp. Da er vi klare. Veldig moro. Og vi hopper. Ja, hvordan var dette da? Det var rått. Det var bra?
først opp med pakning. Jeg må konse litt på vei ut. Ja, fint okay. Landingsfall da. Ja, du så det. Det var ikke så verst. Du har vært litt mer på tærne, kanskje. Kronprinshåkon. Gratulerer. Tusen takk. Men hold den hånden. Ja, en gang til. Gratulerer igjen. Gratulerer.